Velkommen til Live fra Bergen. Det er deilig om dagen. Her i Bergen så kan vi kjenne det at solstrålene har begynt å varme oss, og hjemme på gården hos oss, der fødes det lam. Ja, et sikkert vårtegn for dere bønder. Jeg har skiftet dekk i dag. Det betyr at det også er vår i byen. I kveld så får vi besøk av en ung kvinne som tør å snakke om noe som mange vegrer seg for å ta i. Ja, vi gjør det fordi at det er en viktig sak. Birgitte visste hun kjemper mot pornografien, og det skal vi snakke med henne om i dag. Og jeg har skikkelig stor respekt for det arbeidet som hun har kastet seg inn i. I tillegg så får vi en full meny med kommentarer om nyhetene, og ikke minst Guds ord til slutt. Da har jeg lyst til at vi skal begynne. Skal vi bare begynne? Det gjør vi. Vi kommer ikke fra det denne gangen heller, Linn. Det er korona som preger nyhetene, og i dag kom det en melding som mange hadde håpet på og ventet på. Ja, Erna, hun orienterte befolkningen. Se på dette. Kjære alle sammen, vi varsler nå at vi denne uken starter gjenåpningen for store deler av Norge. Yay, endelig! Det nærmer seg. Vi kan kjenne at det begynner å boble litt i magen. At det er snart. Ser vi slutten på dette her? Ja, små skritt i denne omgang, men likevel. Ja, nå er det lys i tunnelen. Veldig små skritt, og det er kanskje litt skummelt å begynne å glede seg, fordi at det er en lang vei å gå fremdeles. Sånn er det. Det er det. Men snart så skal vi få være sammen, og vi skal få klamme hverandre igjen. Vi må bare være tålmodige. Men i dag så ble det publisert en unormale funn om hvordan det står til med nordmenns livskvalitet. Og ensomhet, Bjarte, det er det som preger nordmenn mest i denne tiden. Og nesten 50% av oss sier det at livskvaliteten vår har gått ned under pandemien. Og det er trist at det er sånn. Og globalt sett så er hele koronabildet mye verre enn det som Erna kunne løfte fram i dag. Og han som er leder for Verdens helseorganisasjon, Tedros Gabriesus, han sa det at vi ligger langt etter der vi burde ligge i denne pandemien. Smitten er faktisk 10 ganger høyere enn det den var i april i fjor. Og 4,4 millioner nye ble smittet denne uken her. Og i fjor var det bare 500 000. Så det ligger ikke så bra an. Nei, det er sant. Og det er jo disse dilemmaene veldig mange land står overfor. Skal man åpne opp og få i gang hjulene i økonomien, så fort de sårbare gruppene er vaksinert. Og da vil jo sykdommen bre seg, men forhåpentligvis da ikke så mye blant de som ikke tåler å få den. Og da blir det jo sikkert litt smitte gjennom sommeren også. Ja, det gjør nok det. Bremsingen av viruset går i hvert fall all for sent, mener han. Og vi burde være på et bedre sted når vi er så langt som dette inn i en pandemi. Ja, det er ikke lett å få hanskes med en sånn situasjon som dette. Vi har ikke opplevd det i vår levetid, og det vil sikkert bli skrevet mange bøker om denne håndteringen, og hva som kunne vært gjort annerledes. Garantert, og det er sikkert veldig mye. Men det har kommet en ny politisk meningsmåling her hjemme, Bjarte. Ja, det er jo snart valg, og meningsmålingen de vil komme tettere utover høsten. Arbeiderpartiet har landsmøte til helgen, og det er jo, har jo ligget an til regjeringsskiftet ganske lenge. Og det gjør det i særdeleshet nå på den målingen som VG presenterte sammen med Bergens Tidende. Der er Arbeiderpartiet tilbake som det største partiet på sosialistisk side, og Senterpartiet går vesentlig tilbake fra de talene som de har hatt. Sånn at nå ligner det en slags normal situasjon. Senterpartiet er fortsatt historisk høyt, men vesentlig lavere enn det de har vært.
det som i hvert fall er det mest øynefallende på denne målingen, det er hvis man ser på den gule og den grønne stolpen, KrF og Venstre. Begge de to er under sperregrensen med 3,2%. Og det gjør at når MDG, den grønne stolpen over der igjen, er 4,4, altså over sperregrensen på 4%, og rødt helt øverst er over sperregrensen, så er det rødgrønne flertallet veldig solid. Men det skal så lite til å endre dette, og derfor er ikke det helsvart for Erna og for de partiene som sitter i regjering, fordi at hvis det er motsatt, og det er ganske små endringer, det er innenfor feilmarginen, og Venstre og KrF kommer over sperregrensen, og Rødt og MDG kommer under sperregrensen, så er det plutselig helt åpent. Og Erna lå jo ganske langt bak på et tidlig tidspunkt i forrige valgkamp. Da er det nesten ingen som tror at hun skal vinne for tredje gang. Det har formodningen mot seg, så det må vi jo alltid ta høyde for. Og så er det jo sånn at hun skal ha flaks med at alle disse omstendighetene skal slå inn, men det er altså det som er spenningsmomentet. Ikke nødvendigvis om Senterpartiet går opp og ned, og Arbeiderpartiet går opp og ned, men hva skjer med sperregrensematematikken for de små partiene? Det avgjør hvem som vinner dette valget. Ja, det er spennende. Det blir gøy å følge med på. Her på programmet har vi snakket mange ganger om hvordan organisasjonen FRI presser sin kjønnsideologi innover samfunnet. Men du har snakket med en som er leder for en annen organisasjon. Ja, det stemmer. Vi følger jo denne saken veldig tett. Engasjerer veldig mange, og har vært en del debatt om det nå i det siste, blant annet på Sørlandet, der Inge Lund Lossius Skeie ble kjent for hele Norge, tidligere FAP-politiker nå i Partiet De Kristne, for at hun tok ut barna sine fra skolen på grunn av denne hen-undervisningen. Så dette er noe som opptar veldig mange, og jeg tok en prat med Øyvind Benestad, for de har ikke tenkt å la denne kampen få gå uten motstand, og lansere forskjellige initiativ for å komme på offensiven på vegne av oss som tror på tradisjonelle forståelser av hva som er kjønn. Bare se på dette. Øyvind Benestad, denne våren har det vært diskusjoner om bruken av ordet hen, blant annet i skolen. Dette fører seg inn i en debatt og en trend som har pågått i mange år. Hva er din vurdering av situasjonen? Ja, den er jo at det spisser seg til nå, hvor ikke lenger det er noe som foregår der ute, men det foregår med våre egne barn og barnebarn. Ikke da bare selvfølgelig ordet hen, men at man kan være født i feil kropp, og at alle er egentlig potensielt det andre kjønnet. Hvis jeg er mann, så ja, men kanskje jeg egentlig er kvinne. Altså, når barn helt ned i 4-5 års alder på barnehagen begynner å få denne påvirkningen, så er det klart det skaper masse forvirring og usikkerhet og eksperimentering. Og det er mange som blir ført inn, tror jeg da, personer i destruktive prosesser i livet sitt. For de kan ha problemer av ulik art, og så tror de at ja, men hvis jeg bytter kjønn, da blir alt så mye bedre. Så det er veldig alvorlige saker på spill for barna og for foreldrene. Fordi vi er jo i den situasjonen nå med vi er i den situasjonen nå med en kultur som heier på dette, som om dette er veldig fremad. Det er forrettet og progressivt, og så er det tvert imot noe helt annet. Og hvis da jeg som foreldre, dere som foreldre, finner at dette vil hjelpe våre barn til å unngå, vi vil ikke at vårt barn skal skifte kjønn og få behandling mot det, det må de bestemme seg for når de blir voksne i hvert fall, da kan vi bli anklaget for omsorgssvikt. Og på sikt kan det være så alvorlig for mange familier, hvor altså kan miste foreldreretten, fordi vi ikke ønsker at våre barn skal gå inn i en sånn prosess. Fordi seksologer og rådgiver på skolen mener at ja, men barna vet jo best hvem det er, som om de har funnet seg selv når de er 12 år gamle. Så det er utrolig viktige og alvorlige og dype spørsmål som står på spill her. Om noen år så vil noen av disse barna som har fått denne påvirkningen bli voksne. Hva tror du ettertiden vil si om 20 år, om 40 år, om den tiden vi lever i rundt disse tingene? Ja, det er vanskelig å si, for fremtiden er vanskelig å spå, men jeg tror det kan skje mye dramatisk da med folk som både har angret og folk som går til rettsaker mot staten, som tillot dette skje, og alle de barna, eventuelt også unge voksne, som blir til og med, det skjer jo frivillig da, men under en lang prosess hvor de har møtt mye press også, hvor de har blitt operert bort kjønnsorganer, de har blitt sterile for resten av livet, de må gå på medisiner daglig resten av livet, og så videre. At der er det mye som kan skje, men vi kan ikke tenke sånn 30-40 år frem i tid, vi må tenke nå,
Og det der også kristne må våkne opp og tørre og tale Roma midt imot. For det er så mange falske påstander, så mye synsing fra motparten, så mye som ikke har hverken vitenskap eller biologi på sin side. Det er ikke evidensbasert, som man sier med et fint ord. Altså, det er ikke noe bevis for det, det er bare noen påstander, og noen har en erfaring og sånn. Men den der den medisinske kunnskapen, den ligger jo ikke der i det hele tatt på mye av det som nå blir påstått. Og bare sånn som å være født i feil kropp. Altså, hver eneste celle i min kropp, den har XY-kromosomer. Og hver eneste celle i en kvinnes kropp har XX-kromosomer. Det kan du ikke operere bort. Altså, det er utseende kan du operere. Men altså, her er det veldig mye som vi må tørre å snakke høyt om, og vi må unngå å bekjempe den tausheten og den frykten som ligger som et teppe over mange kristne forsamlinger og menigheter nå, fordi de er så redde for å si noe galt, eller fordi vi blir anklaget, kanskje vi mister noen venner på Facebook og så videre. Ok, men la oss få mer kunnskap. Og det er der vi også i Mor, Far, Barn har nå jobbet intenst i flere måneder, og nå er vi omtrent ferdig. Nå i april så blir det lansert om noen få dager et kurs i 5 frittstående temaer, og med mye solid stoff. Det er lett å sette seg inn i det pedagogisk. Du kan bruke video, du kan bruke PowerPoint-bilder som er ferdige, du kan bruke det til selvstudium, også i papirutgaver hvis du bare sitter med papirer. Så det er veldig fleksibelt, og det er på samlivsbanken.no at det kommer til å bli lagt ut. Og dere får helt sikkert høre mer om det, alle dere som hører og ser på dette, men i hvert fall kan vite om det nå, at nå i midten av april cirka regner vi med at det blir lansert så offentlig. Så det håper vi skal bli et redskap for veldig mange som vil skaffe seg mer kunnskap, få mer frimodighet og få en basis til å snakke på en trygg måte om disse tingene. Hvorfor er det så lite frimodighet på dette området, både fra kristne ledere, men også fra vanlige kristne? Jeg tror det har veldig mye med det at det er jo et veldig personlig tema, eller hele tematikken med kjønn og seksualitet og familie, ekteskap og barn. Det angår oss alle, og da er det så lett å bli taus, fordi jeg vil ikke støte noen, jeg vil ikke såre noen, og så videre. Og så er det dette jeg allerede nevnte, mangel på kunnskap. Man er veldig usikker, for det er jo kompliserte saker også, hvis ikke man har noen nøkler og man liksom har satt seg litt inn i det. Og så er det jo et utrolig kulturelt press, hvor du kan bli anklaget for det aller verste bare fordi du mener at ekteskapet er for mann og kvinne, eller at det finnes to kjønn. Men jeg tror jo personlig at flertallet i norsk befolkning er jo helt enig med det som de fleste kristne står for, men det er ingen som tør å si det, fordi også fagfolk er jo helt borte fra banen, nesten, ikke alle, men de aller fleste, for de også vet at de kan jo miste muligheter for å få seg en ny jobb hvis det blir svertet i noen fagblader, og at han er sånn transfob og hun er homofob og alt mulig sånn. Så det er en sammensmelting av mange faktorer som fører til denne frykten og denne tausheten. Men der tror jeg at vi må bare si til oss selv at dette kan vi ikke både finne oss i og være bekjent av. Våre barn og barnebarn vil lett kunne anklage oss både nå og siden at dere sviktet. Dere hjalp oss ikke til å finne ut av disse tingene. Vi lot oss prege av den kulturen som er så ensidig og så intolerant. Så det er spennende tider. Men jeg tenker jo at vi har sannheten i Jesus Kristus, og i sannheten i Gud som skaper. Og vi kan si til hverandre hele tiden også at gleden i Herren er vår styrke. Vi må ikke miste motet, for Gud ga oss en ånd som gir kraft, kjærlighet og visdom, som det står i 2. Timoteus 1,7. Ja, en veldig oppmuntrende hilsen og en inspirasjon til frimodighet på det som er et område som veldig mange kvier seg for å snakke om. Det gjør ikke Øyvind Benestad, mor, far, barn, og det gjør ikke vi heller her på programmet, for dette er veldig viktig. Vi skal til Amerika, for her i Norge så har denne koronanedstengingen gått ut over menighetene. Veldig mange har måttet innstille sin virksomhet, og det har vi stort sett avfunnet oss med. I Amerika har det vært en helt annen og mye mer levende debatt om dette, ikke sant, Linn? Det har det. Og myndighetene, de setter inn koronabegrensninger for hvor mange folk som kan samles i hjem og alt sånt som vi er vant til her. Men det som har skjedd nå, eller det som skjer, det har skjedd flere ganger nå, det er at Høyesterett griper inn og på en måte annullerer det som myndighetene har bestemt. Og det gjør de spesielt når det gjelder dette med kristne samlinger. Sånn at
de får lov til å samles i bibelgrupper, bønnegrupper, husgrupper, og Høyesterett nekter myndighetene i å begrense den, det fellesskapet der. Da. Og det er underlig at de på en måte åpner opp for religiøse samlinger i hjemmene, på tross av det som myndighetene har bestemt. Hva som gjør at de kan gjøre dette? Hvordan henger dette sammen? Det henger jo sammen med den amerikanske forfatningen, der Høyesterett bestemmer, fortolker grunnloven og legger begrensninger på hva delstatene kan gjøre. Og her har Høyesterett sagt at delstaten kan gå så langt i å beskytte folk mot pandemien, men ikke lenger. Og som sagt, i Norge så har jo vi som menigheter, vi har spilt på lag med myndighetene, for vi har oppfattet at selv om vi kanskje har vært litt uenige og hvorfor skal Vinmonopolet være åpent og ikke menigheten og sånn, så har vi tenkt at dette kommer vi gjennom og sånn. I Amerika, så har det, og særlig i California, som denne saken her stammer fra, så har det vært en mistanke om at guvernøren der, Gavin Newsom, som er superliberal, langt, langt til borten for sol og vesten for måne, har benyttet denne anledningen til å gjøre det vanskeligere for kristne å drive virksomhet. At de har en ideologisk agenda. Og det har vært grunnen til at de har hatt en veldig frisk debatt om det, og ikke minst at dette her ble ført for domstolene, som gjorde at Høyesterett sa at de hadde gått for langt. Og noen mener jo at vi har vært for snille som kristne her, og at vi burde reise litt bust mot dette. Nå er det i hvert fall heldigvis snart over. Men sånn er det altså i Amerika, og nå har Høyesterett grepet inn. Det er veldig interessant å se hvor annerledes det kan være. Vi holder oss i Amerika, Linn, fordi at Justin Bieber, en av vår tids største popstjerner, artister, han har kommet ut med et nytt kristent album. Det er interessant. Det er veldig interessant, for Justin Bieber, han pleier å synge om kjærlighet og kjærlighetssorg. Men nå har han gjort noe helt annet. Han har laget en EP som heter Freedom. Og der, det er, var ikke så veldig store forventninger til, til de låtene der, fordi at ja, Dagbladet for eksempel, de hadde ikke forventninger, men de endte opp med å gi dette her terningkast 5. Og når vi hører på dette, så er det kjempeinteressant det som han synger om. Og det som var spennende med dette Freedom-prosjektet til Justin Bieber, er at han laget det fra skjærtorsdag til påskedag. Hele greien. Og det er ikke rart at de ikke hadde så store forventninger til det. Men han synger rett og slett om hvordan Jesus vant over døden den tredje dagen. Han synger om at det er ikke noen som kan sammenlignes med Jesus. Og så synger han til Jesus og sier det til der du går vil jeg følge, du er med meg hvert skritt på veien. Det er litt kult. Veldig kult, og historien om Justin Bieber er jo noe som har utspilt seg i full offentlighet. Han vokste opp med en kristen alenemor, og gjorde suksess som YouTube-fenomen og ble popartist. Og så har han levd et liv preget av litt andre verdier, skandaler, rus og diverse. Og så har han da kommet tilbake til Jesus i litt voksen alder, og funnet seg menighet, og mange kristne som har innflytelse på livet hans, fått seg en kristen kone, som er, heter Hailey Baldwin, som er kjent modell i Amerika. Så fantastisk, og han har så stor påvirkning på unge, ikke bare i USA, men i hele verden. Så det er jo sånt vi drømmer om som kristne, at noen skal reise seg og vitne om Jesus midt i kulturen, og det gjør Justin Bieber. Ja, det blir spennende å følge. Håper han er på, følger det sporet som han er inne på nå. Men som dere der hjemme vet, så har vi startet podcaster. Og Bjarte, i morgen så kommer din tredje episode. Ja, det stemmer det. Vi har en podcast-samtale med Tanja Michelet, og hun kjenner kanskje noen av seerne våre, veldig mange kanskje, fordi hun var med oss i vår siste sending før jul, og fortalte om sin historie, det, som hun har beskrevet i boken sin, som heter «Min egen vei fra Mao til Gud». Hun er jo altså et barn av 68-generasjonen, av legenden Jon Michelet, men beskrev seg selv som et kristent barn, og alltid hadde en tro og en relasjon til Jesus, og en kristen bestemor, stebestemor,
Og dette har slått ut i full blomst i voksen alder. Så vi har snakket om det i podcasten, og så har vi også har spurt henne litt om 68-bevegelsen, og som hun har et veldig kritisk syn på. Se på dette. Det er jo mye ved dette miljøet som folk i dag vil ta avstand fra. Har det blitt tatt et skikkelig oppgjør med 68-bevegelsen, synes du? Nei, altså, jeg prøvde jo et par ganger med min far, og jeg har jo også skrevet noe om det i boken min. Noe av det angrer jeg på, at jeg stoppet han i å bygge basseng i hagen, fordi at jeg mente at det skulle bli sånn kommunistbasseng som alle skulle få bruke og sånt. Ja, det var dårlig gjort. Sorry. Men jeg greide ikke å time. Men jeg husker jeg tok opp en gang på kjøkkenet der, så sa jeg, du pappa, kan vi snakke om Pol Pot? For nå har jeg lest meg opp, og det går jo ikke an. Ja. Og da ble han altså rasende og snudde på hæren. Jeg gleder meg til å høre den podcasten i morgen klokken 12, altså. Oslo Symposium podcast. Men nå, Bjarte, skal jeg flytte meg vekk herifra, for nå skal vi få din spalte. De som stiller spørsmål ved etablerte sannheter i klimasaken, de får beskjed om at de benekter vitenskap og forskning. Det samme får de som ikke vil godta at det finnes mer enn to kjønn. Når vitenskapen politiseres, taper vi alle sammen. Er klimaendringen i menneskeskapte, eller er det en del av jordens naturlige temperatursvingninger? Det er et spørsmål som mange lurer på, og som ingen enda har levert et endelig svar på. I hvert fall ikke et som alle er enige om. Og kanskje får vi det heller ikke i vår levetid. Likevel så preges saken av en sjelden skråsikkerhet. Det er større sannsynlighet for å få et samlet vitenskapsmiljø til å åpne opp for at jorden kan være flat, enn å få flertall i klimaforskningen til å åpne opp for at de temperatursvingningene vi ser på kloden har noe å gjøre med naturlige sykluser. En grunn til at mange er skeptiske til klimaforskningen er de omfattende politiske omveltningene som skjer på grunnlag av forskningens konsensus. Vi møtes også med samme skråsikkerhet i kjønnsforskningen. Du vet den som sier at kjønn er en sosial konstruksjon, og at det ikke finnes noe som heter gutt og jente, mann og kvinne, far og mor, bestefar eller bestemor, onkel eller tante, alt er bare noe den kristne kulturen har påtvunget oss. Noen av oss er skeptiske også til den forskningen, basert på det vi regner som sunn fornuft og erfaring. Men kjønnsforskningen har det til felles med klimaforskningen at den krever politisk handling. På samme måte som vi må forby bensinbiler for å redde klimaet, må vi gjennom politiske vedtak sende gutter og jenter på felles toalett og kalle alle barna i barnehagen for hen, og mamma for fødeforeldre, for å unngå kulturelt betinget overgrep på den oppvoksende slekt. De skal finne sin kjønnsidentitet fri for ytre påvirkning. For ikke å snakke om det felles samfunnsansvaret vi har for å legge til rette for, og betale for og heie på kjønnsskifteoperasjoner og irreversible manipulasjoner med kroppen til ungdommer og barn. Forskningen har jo talt, og vi andre må gjøre som vi får beskjed om. Den sunne fornuft er også en av Guds gode gaver, sa pinsepioner og akademiker Thomas Boll Barratt. Men både den sunne fornuften, Gud og hans gaver må vike for forskningen. Selv er jeg åpen for at forskningen kan være inne på noe i spørsmål om menneskeskapte klimaendringer, selv om jeg er skeptisk. Temperaturen har jo forandret seg på kloden i 5000 år. Hvorfor skulle det være menneskeskapt denne gangen? Det har formodningen mot seg. Men la gå. Vi får la forskningen skride frem, forskerne fører sin sak og ha et åpent sinn. Men kjønnsforskningen er opplagt i strid med all menneskelig erfaring og den sunne fornuft. Men den turer frem med offentlig finansiering, heiet frem av storsamfunnet og med sterke politiske implikasjoner. Det ligner mer på organisert kriminalitet.
Som kristne skal vi være forskningens og vitenskapens og kunnskapens beste venner. Det betyr blant annet å være kritisk til den, når han er på ville veier, eller har formodningen mot seg. Og som med alle ting, gjelder det å være skeptisk når folk og fagmiljøer går i flokk. Det er en sunn vitenskapelig tilnærming til vedtatte sannheter. Og så må vi ikke glemme at selv de beste, smarteste og mest imponerende menneskene kan ta feil. Det har historien vist mange ganger. Menneskers visdom er dårskap for Gud, sier Bibelen. Det lærer oss noe forskningen i alle fall burde overveie. Ydmykhet. Hver dag er det utrolig mye info fra media og reklame, og ikke minst fra Facebook, som hagler mot oss. Og jeg har tenkt at dette er vanskelig for døye. Det er så mange inntrykk. Og hva gjør det egentlig med oss? For midt i denne informasjonsstrømmen, så trenger vi å finne roen med noe som er bra. Noe som kan oppmuntre oss og gjøre oss klokere. Og Norge i dag gir meg det pusterommet hver uke. For her får jeg nyheter i perspektiv. Jeg får lese om hva Gud gjør i Norge og ute i verden. Og jeg får høre mennesker som har opplevd noe med Jesus. Så Norge i dag gjør meg glad, og så styrker det troen min. Så jeg har avisen liggende på kjøkkenbordet hele uken, og så leser jeg litt og litt. Prøv det du også. Nå kan du også bli kjent med Norge i dag. Du kan prøve avisen gratis i 5 uker. Send SMS med kodeord PRØVE til 2030, eller ring oss på 55 92 29 00, så sender vi avisen til deg. Alt stoffet i papirutgaven og mye mer er også tilgjengelig i vår nettutgave i dag.no. Klikk deg inn på siden og prøv avisen på nett i 1 måned for 1 krone. Norge i dag er ikke som de andre. Hvis du vil være informert og bli inspirert, må du lese Norge i dag. Ja, velkommen tilbake. Jeg sitter her med kveldens gjest, Birgitte Wiste. Velkommen til deg. Tusen takk. Du kommer fra Norges kristneste øy, Flekkerøya. Fortell om dine unge år og ditt liv. Om mitt liv, ja. Nei, jeg vokste opp på Flekkerøya. Ja, trygt, godt hjem, og alltid vært engasjert i det man kan engasjere seg i, og dermed også fått veldig mye trening i bare det å forholde seg til mennesker. Og, ja. Men fant egentlig ut etter, vokste opp i den norske kirke, engasjert ungdomsarbeid, men fant ut at jeg ville liksom, hadde hørt om disse som dro på, ut med ungdom i oppdrag på disippeltreningsskole. Så jeg har på en måte, ja. Første gang jeg flyttet hjemmefra, så flyttet jeg helt til Panama i Mellom-Amerika, med det norske flagget i sekken, og skjønte vel egentlig ikke helt hva jeg gjorde. Men ja, så der tog jeg et halvt år. Og så var jeg ikke så lei av å reise, så da bodde jeg rett og slett 1 år i Israel før jeg begynte å studere da. Og så gikk studiene dine på NTNU i Trondheim. Og hva er det du har studert for noe? Det er sivilingeniør i fysikk og matematikk. Og så ja, en fordypning i statistikk, rett og slett. Mm. Nettopp. Og det har ikke så veldig stor relevans til det som du jobber med i dag. For i dag så jobber du i noe som heter heltfri.net, som er en del av Tro og Medier-familien. Du har engasjert deg i kampen mot pornografi. Mm. Hvordan begynte ditt engasjement i den saken? Altså, det starter jo egentlig at man kjenner det litt på kroppen da. I en parrelasjon, for min del. Men også det at man da faktisk begynner å bare lufte liksom den tematikken med venner, med folk som er tett på livet, og skjønner at ja, pornografi er noe jeg har i hvert fall vært veldig skjermet for. Mens man skjønner at det er veldig utbredt, og at ikke det er så veldig annerledes i en kristen setting versus en ikke-kristen setting. Og da begynte jeg egentlig å bare gruble litt på, kan det henge sammen med mange av disse tendensene vi ser i samfunnet? Kan vi spore det tilbake til at veldig mange sitter og bruker pornografi? Og så gikk jeg et sånt ledertreningsprogram i Oslo gjennom Tankesmien Skaperkraft. Og da måtte vi skrive om et sånt samfunnsaktuelt tema. Så tenkte jeg at, vet du hva, det er i hvert fall verdt å sjekke ut om pornografi
ja, hvilken forskning finnes, og er det verdt å ta på alvor i forhold til, liksom, ja, vi mente da at det ligger i en blindzone, og det har jeg jo da konkludert med at, ja, det er absolutt det det gjør. Så der fikk jeg på en måte, ble dyttet litt i gang til å søke opp statistikk og forskning og hva finnes, og ja. Mm. Og hvordan gikk veien fra det engasjementet du fikk der til det du jobber med det i dag? Nei, det endte jo opp med at når man sitter på informasjon, så man tenker at her, hvorfor vet jeg ikke, eller hvis folk allerede vet det, hvorfor gjør de ikke noe? Og tenkte at det vi på en måte har brukt, altså det var jo nesten en bacheloroppgave vi endte om å skrive, men jeg måtte tenke sånn, dette her må bare komprimeres og komme ut i offentligheten, og så skrev jeg et leserinnlegg i VG med mye respons. Og så etter det så begynner jo folk, det er ikke som når du googler liksom porno mot kjemper, så er det ikke så mange navn som dukker opp, og da ble jeg invitert til blant annet en debatt på Studentesamfunnet i Trondheim, og liksom, ja, til en Veritas-konferansen i regi av ja, Damaris og Bibelskolen i Grimstad. Og da når man plutselig har, altså, ja, er noen som har uttalt seg om den tematikken, så blir man gjerne spurt igjen, og så skrev jeg noen flere kronikker i VG, og da var jeg blant annet i kontakt med Alexis Lund, som har jobbet mye med tematikken, og sendte en melding til Jarle og Jarle, sjefen min i Tro Media, og Alexis, og rett og slett spurte, hei, kan jeg jobbe hos dere? Så fikk jeg et ja. Så sånn endte jeg opp der. Mm. Ja, og nå jobber du altså i heltfri.net. Hva gjør du i din jobb? Rett og slett reiser rundt i Norge og snakker spesielt med ungdommer og unge voksne om porno, altså pornokulturens konsekvenser. Hva gjør det med oss at vi lever i en kultur hvor pornografien ja, definerer synet på seksualitet, og egentlig fra en sånn, ja, hva sier forskning, hva sier ungdom selv, hva gjør det med oss? Det arbeidet som du gjør nå, reiser rundt på skoler, du har en drøm om at det skal bli enda større, at det skal nå enda flere. Hva er det du skulle ønske man kunne utrette i denne saken? Jeg får jo litt, vet ikke, litt, ja, kanskje litt latterliggjort på det, men jeg tenker at målet må jo være liksom et pornofritt Norge. Og ja, jeg på en måte pleier å sammenligne det med at vi trodde aldri at røyking kom til å på en måte avta. Men vi klarte på en måte å snu det til noe negativt og skadelig, og dermed også et i hvert fall mer røykfritt Norge. Sånn at, ja, bare for å bruke den sammenligningen da. Så er vi liksom idealisten som jeg er, så tenker jeg at det må være målet. Og så får vi se hvor mange skritt vi kommer på veien. Hvor omfattende er egentlig pornografi? Har du noen statistikker eller noen som kan gi oss et inntrykk av hvor stort det fenomenet er i kulturen vår? For vi snakker jo ikke så mye om det. Nei, nettopp. Da må jeg ta oss og jukse litt. Selv om jeg utdannet matematiker, så husker jeg ikke alle tall. Men Pornhub er jo en av de største pornosidene i verden, og i 2018 så hadde de 92 millioner daglige besøk i gjennomsnitt, så det vil si at alle som bor i Kanada, Polen og Australia til sammen skulle sett på porno hver dag. Ja, og så har vi sånn som at 4,7 millioner nye videoer ble lastet opp på ett år, som tilsvarer 1 million med film. Så skal du se gjennom alt dette nye materialet som blir lastet opp, så må du sitte 115 år bare for å komme gjennom materialet. Så det sier litt om hvor mye som på en måte er i, som spinner rundt på nettet. Og så er det rett og slett sånn at ja, et tall som liksom viser omfanget, det er jo at 28.258 brukere ser på porno hvert sekund, som et sånt, ja, anslag. Ja, og så kan man jo, jeg vet ikke, det er jo interessant med, jeg pleier ofte å trekke fram hvordan står det til med ungdommene våre, hvis det er interessant. Ja, visst. Her i Norge, for da har vi tall fra 2020, og der ser vi det at når barn, altså første gang barn møter på pornografi, der er gjennomsnittsalderen 11-12 år. Og når man er 13-14, så har halvparten av gutter sett porno på nett, mot 10% av jenter. Og når man blir 17-18 år, så har altså 90%, eller 87% av gutter sett porno på nett, mot 39% jenter. Så det sier liksom noe om at, ja,
Dette er allerede ved 17-18, så jeg tenker at det representerer kanskje. Jeg pleier å si at jeg tror at det representerer en vanlig menighet i dag, faktisk. De kan si det samme om det. Mm. Ja, for det med kristenheten er også et tema. Ja. For vi liker jo å tro at dette problemet ikke finnes i kristne sammenhenger, at vi er på en måte har en høyere standard, at vi er vaksinert mot sånn. Men sånn er det ikke. Nei. Nei, absolutt ikke. Men nå har ikke jeg noen tall. Jeg sitter ikke på noen tall for Norge. Men man har tall fra USA. Og der ser man det at ja, 64% av kristne menn, 15% av kristne kvinner, så på porno minst en gang i måneden. Så må man bare, ja. Eller poenget mitt er ofte at disse tallene bare viser at det er utbredt, og at vi ikke kan anta at folk ikke ser på pornografi, også i kristne settinger. Hva gjør pornografien med oss? Jo, hvor skal man begynne? Det er jo, jeg snakker jo om pornokulturens konsekvenser. Så, og da deler jeg det ofte opp i tre hovedgrupper. Jeg snakker om hvordan pornografien påvirker den som bruker det. Det påvirker relasjoner og hvordan vi oppfører oss mot hverandre. Og i tillegg så er det på en måte den tredje faktoren som er hvordan hele bransjen drives og hvilket syn man har på mennesker i den bransjen. Og første punkt er jo dette her med hjernen vår. At vi, ja, kort fortalt så sender hjernen ut dopamin når vi gjør noe vi synes er spennende og som vi på en måte får en sånn lystfølelse av, og vi får lyst til å gjøre mer av det. Og hjernen synes det er veldig spennende med ting som er nytt. Og blant annet noe som heter Coolidge-effekten, som gjør at man ser det at hvis man på en måte kan få en, altså, man foretrekker en nytt seksuelt objekt som kan gi enda mer spenning. Og man, en som har forsket mye på det, han sier det at det er på grunn av denne her effekten at vi det hele tatt har internetporn. Han sier det at hadde det ikke vært for den effekten, så hadde vi ikke hatt det. Og pornografien gjør nettopp det, at det på en måte gir lyst på mer, og så drar det deg på en måte inn i et, du kan bare klikke deg videre, klikke deg videre, klikke deg videre, som igjen gjør at det veldig lett oppstår, eller har potensial for å skape en avhengighet. Som kanskje er liksom hoved, ja, det skummeleste med det å bruke pornografi. Og da går over til, hva gjør det med hvordan vi oppfører oss mot hverandre, hvis man har sett såpass mye ekstreme bilder. Fordi sånn som det ser ut i dag, så er det ikke lenger liksom et blad man finner i grøfta på veien fra skolen. Det er fri tilgang til drøyt materiale, og en helt vanlig pornofilm er liksom tre menn med en kvinne, hvor det er lugging, spytting, ja, analsex, masse forskjellig samtidig, og det er ganske vulgært. Og bare liksom mest vanlige søkeord er liksom, viser bare hvor, ja, hvor egentlig, hva skal man si, hvor urealistisk den verdenen er. Bare for et eksempel da, den mest søkte pornofilmen det siste året på, den, på Pornhub, det er blant nordmenn, er liksom stepson, ja, fucks his stepmom. Helt vanlig, på toppen av det nordmenn søker på. Og det betyr også at barna våre inne og ser på, en måte, på dette materialet, og det er det som er mainstream porno. Dette er det vanlige å se på. Det høres ut som incest, egentlig. Ja, og veldig mye av det som søkes på er incest. Det er også teen, er et veldig vanlig søkeord, som igjen betyr at de er under 18, teenager. Så mye av dette som skjer er ulovlig, og det er dette vi på en måte må se for oss, eller helst ikke se for dere, men på en måte det er realiteten av hva barn og unge sitter og ser på. Og det tror jeg preger oss, og som ungdommen selv sier i en Redd Barna kom en undersøkelse, der ungdom selv sier, porno gir et skadet bilde av hva sex er. De tror at det er vanlig med kveling, og ja, det ødelegger rett og slett en intim relasjon. Og disse ungdommene som har kanskje vokst opp og hatt hele tenåringstiden sin preget av pornografi, de skal ut og finne en å dele livet med. Ja, nettopp. Det gjør de ikke uten skadet sinn og tanke. Nettopp. Vet vi noe om hva det har å si for familieoppløsning og skilsmisserate og den type ting? Utroskap? Altså, det er et sånn forskningsinstitutt i USA som forsker mye på rett og slett samliv. Og de sier det at det er dobbelt så stor sjanse
for en skilsmisse der en eller begge parter begynner å bruke pornografi. Så da øker sjansen. Og det er jo på en måte, altså, jeg vet ikke nødvendigvis om det er forskning, som er, men de som jobber mye med tematikken sier jo at det naturlig vil øke faren for utroskap, fordi, nettopp fordi at dette her, du kan alltid bare, hvis noen sier nei, så kan du på en måte alltid bare gå til neste film. Eller ingen sier nei i disse her pornofilmerne, du kan klikke deg videre. Mens hvis noen sier nei i virkeligheten, så har man kanskje tenkt at ja, men jeg har rett til å få tilstilt dette behovet jeg har akkurat nå, og kanskje går man et annet sted. Så ja, det er mer sånn. Mm. Bak denne pornobransjen, så, eller bak de filmene og de tingene som finnes på nettet, så er det sterke pengekrefter. Mm. Fortell litt om den industrien som driver frem med pornografien. Ja, det er jo... jeg går vel så langt som å si at pornografien er liksom drivkraften bak menneskehandel. Fordi at, eller moderne slaveri, som vi også kaller det. Nettopp fordi at når mennesker sitter hjemme, og den etterspørselen etter materiale å se på, så må mennesker være i de filmene og spille inn disse filmene. Men nettopp på grunn av dette her med at hjernen foretrekker det nye, vi vil ha noe nytt å se på, så må det være nytt materiale hele tiden, og veldig mange må liksom raskt inn i bransjen. Og dermed er det en lett måte å tjene penger på sårbare mennesker, spesielt innenfor menneskehandel. Veldig mange i menneskehandel går inn i prostitusjon, og da også inn i det å spille inn pornofilmer. Ja, men så er det det at de på en måte... Etter 3 måneder da, så er man ikke interessant lenger. Med mindre man når helt til topp, som veldig få gjør. Og da blir man sendt ut igjen med livet ødelagt. Og det som man har spilt inn, det ligger på nettet for resten av livet. Mm. Mange har hoppet av fra pornobransjen og fortalt sin historie. Hva er det de forteller om livet i den industrien? Mm. Det er jo det er sterke historier. Og ja, et sitat er jo det at liksom det her med at det stopper aldri, du blir fysisk ødelagt, man kan på en måte underlivet blir ødelagt, man blir utsatt for så mye fysisk, ja, både fysisk og psykisk smerte. Noe som går igjen er det at de sier at for i det hele tatt klare å spille inn pornofilmer, for å klare å utføre det de skal gjøre i pornofilmer, så må de dope seg ned. For å få penger til å kjøpe dop, så må de spille inn pornofilmer, fordi de har ikke tilbud om noen andre jobbmuligheter, og så forblir de bare i denne sirkelen. Mm. Du fortalte i et av dine foredrag om et sitat fra en av aktørene, en av bakmennene i bransjen, som fortalte litt om hvordan han ville tenkt hvis dette kom i hans familie. Ja, ja, for det er jo interessant, å liksom, hva tenker de som tjener penger på dette? De som står bak kamera og filmer, og en pornoprodusent, han sier det i en dokumentar, at altså, hadde datteren min kommet hjem og sagt at hun ville inn i pornobransjen, da hadde jeg tatt livet av meg. Så ille synes han det er. Og så sier han, ja, det er hyklersk, fordi at jeg ser jo at andre sine døtre gjør helt grusomme ting. Men igjen så handler dette om at det er så enormt mye penger å tjene, nettopp fordi at etterspørselen er så stor. Vet vi noe, i gamle dager i kampen mot pornoen, som vi husker fra 90-tallet, i hvert fall for min del, så var slagordet porno i teori, voldtekt er praksis. Mm. Vet vi noe om hvor mye av det vi ser av overgrep, voldtekter, bestialitet som er drevet av pornoen? Det er jo dette her, det er dette jeg på en måte sitter og bare liksom, ja, jeg forstår ikke at vi tør å ta sjansen på at det kan være en link der. Fordi det er så mye som tyder på det. Så kan man si, ja, men vi har ikke forskning som viser at det å se på porno gjør at man vil utføre disse handlingene i virkeligheten, men man kan se det gjennom Redd Barna sin rapport, som jeg nevnte, hvor ungdommer selv forteller at de tror, det er direkte sitat, de tror selv at det å bruke mye pornografi gjør at man har større sjanse for å utøve seksuelle krenkelser i virkeligheten. I tillegg så har du politiet går ut og sier at vi ser mer og mer ekstrem sex blant ungdommer, og lurer på om det henger sammen med at nettopp det her med at man får forventninger til sex gjennom å begynne tidlig med å se pornografi. Når man da skal debutere seksuelt, så har dette satt spor i hjernen, og man tror at det er vanlig å kvele noen, man tror at det er vanlig at nei betyr egentlig ja. Når du gir motstand, så vil du egentlig. Fordi det er dette man ser i vanlig pornografi, som veldig ofte er overgrepsfilmer. Og det er der man lærer om seksualitet.
Ja, så er det interessant at all kriminalitet i Norge går ned, bortsett fra seksualoverbrudd som skyter i været, og man mener at det er oppimot 50% av overgrep som begås mot barn, de begås av barn. Så vi får på en måte flere og flere seksualoverbrudd, og flere som er under 18 som faktisk utfører de. Kan det henge sammen med at de er den første generasjonen som vokser opp med fri tilgang til denne type pornografi? Ja, for i gamle dager, så hvis man skulle se på porno, så måtte man gå og kjøpe seg et blad på bensinstasjonen, eller få tak i en ulovlig film. Mm. I dag så er dette her, de hadde med seg i friminuttet på skolen, på mobil. Ja, og der er en sånn, eller interessant, ja, noe jeg synes er skummelt å tenke på, er at hvis dette hadde vært, la oss ta alkohol som et annet rusmiddel, da, har samme effekt på hjernen, potensial til å skape avhengighet, hvis det hadde vært så tilgjengelig for barn, da tror jeg vi hadde gjort noe. Men skal du få tak i alkohol, så må du gjerne kanskje, jeg vet ikke, få noen til å kjøpe for deg, vente til foreldrene dine er borte, ta noe hjemmefra, ikke sant? Det er en prosess. Pornografi kan du gå rett inn og klikke deg videre, klikke deg videre. Ja. Det er liksom, jeg synes det er skummelt at vi tør å sitte og se på dette eksperimentet med barna våre, som har tilgang til denne type dop, som det faktisk er. Etter du skrev en av dine kronikker i VG, så ble du kontaktet av en som hadde levd mye med porno, brukte mye. Det som han skrev, det festet du deg ved. Mm. Han, det endte rett og slett opp at vi møttes, og så fikk jeg høre hans historie. Og det er ja, ikke noe kristen bakgrunn, rett og slett bare en som har begynt med pornografi på ungdomsskolen. Merket at jeg må se på litt mer grovere ting. Det var ikke pirrende nok. Man ender opp på et sted man absolutt ikke vil være. Det endret hvordan han så på jenter. Klarte ikke å se det inn i øynene. Klarte ikke å ha en relasjon til jenter. Denne tanken om at liksom, jeg klarer ikke å forholde meg til liksom et menneske, fordi det i pornografien så objektiviseres de så veldig. Mer gidaløs, trakk seg mer unna sosialt. Og han sier jo det, liksom, det ja, han sier det at som jeg skulle ønske at jeg ikke hadde brukt så mange timer av livet mitt på søppel. Og har veldig lyst til å på en måte på sikt kunne ha en stemme i den offentlige debatten, nettopp for å advare andre. Ja, så det er sånne historier som virkelig ja, som gjør det verdt å på en måte kjempe den kampen da. Veldig mange som snakker om disse tingene og som har vært brukere, de sier at de vil jo egentlig ikke. Det er som alkohol, man får en bakrus etterpå og kjenner omkostningene. Hvorfor orker du å holde på med dette? Du kunne jo levd godt som matematiker og med din flotte utdannelse fra NTNU. Hvorfor orker jeg? Jeg nevnte det her jo, jeg vet ikke, idealist fra ja, rota ut til fingerspissene, liksom. Jeg må, ja, det å stå opp og vite at dette kan faktisk bety liksom, frihet for en person, det er så verdt det. Så på en måte så er det nesten det er lettere for meg å jobbe med noe som jeg så mye brenner for, eller som brenner for så mye, versus å stå opp til en jobb jeg liksom halvveis liker. Så sånn sett så synes jeg egentlig jeg er heldig som får lov til å ja, stå i den kampen. Men det er virkelig det at jeg tror pornografien angriper liksom kjernen av det vi egentlig er skapt for. At, liksom, og det at ja, det her med at det bryter ned selvbildet, det bryter ned relasjoner, det bryter ned samfunnet, det forteller oss at mennesker er noe vi kan selge og kjøpe og kvitte oss med når vi er ferdige med det. I tillegg til den her liksom, ja, sex som noe vakkert da, som Gud har gitt oss, som en gavepakke, og at det kommer bare liksom midt ned og bare nei, det handler ikke om intimitet, det handler ikke om sårbarhet, det handler ikke om trofasthet, tillit, kjærlighet, alle disse ordene, du finner det ikke i pornografien, og der tror jeg at liksom, da har du på en måte, ja, skal du ødelegge en menneskehet, så kan du begynne der, liksom. Og det, ja, det er det som gjør det så vondt, og det som må gjøre det så verdt å kjempe for. Utrolig interessant å snakke med deg om dette, Birgitte. Vi er ved veis ende helt til slutt. Hvis noen vil lese mer om det du gjør, og det arbeidet som dere gjør, hvor skal de henvende seg da? Heltfri.net, ikke .no. Det er noe sånn glutenfrie greier. Heltfri.net, eller ja, ta kontakt med Tro og Medier. Da er det helst meg og, ja, meg og Alexis Lund. Yes. Veldig bra. Tusen takk, Birgitte Wiste, for at du orker å ta den kampen. Og vi vet at det er veldig mange som kjemper med dette her, og som helt sikkert
ikke fortelle det til noen. Helt til slutt har du et kort råd til de som vil ut. Mm. Ja, det glemte jeg å si. Vi har et kurs på heltfri.net, nettkurs, for de som trenger, har lyst til å ha hjelp til å komme ut av dette, der man får kan være anonym og får en mentor da, over nettet. Men ja, kanskje det viktigste er at jeg pleier å si at det at man har bestemt seg for å bli pornofri, som jeg liker, det ordet liker jeg veldig godt, pornofri, så betyr det ikke at man kommer til å snuble på veien. Man kommer til å snuble, men da er det akkurat som alle andre ting i livet, at du er ikke tilbake på noen startstrek. Det er ikke sånn du må subbe tilbake og så bare, ja, ja, da begynner vi på nytt. Da reiser du deg der du falt, og så fortsetter du fremover. Og hvert skritt, hvert sekund, hvert minutt, hvert uke, hvert år, du er liksom, holder deg unna, det er en seier. Ja, og tør å snakke om det. Jeg tror at det hjelper ingen at vi ikke tør å sette ord på det. Mm. Tusen takk, Birgitte. Det var denne praten om dette temaet, og nå får vi Guds ord ifra Linn. I Lukas 21:37 står det: om dagen var Jesus i tempelet og underviste, men om kvelden gikk han ut til den høyden som heter Oljeberget, og ble der over natten. Jesus gikk stadig opp i fjellet for å være alene med sin himmelske far. Og når Jesus gikk på jorden, så sa han at han bare gjorde det hans himmelske far ba han om å gjøre. Jesus trengte derfor å høre ferske oppdateringer fra sin far på sine nattlige bønneturer opp i høyden. De daglige, eller nattlige, stundene mellom Jesus og Gud var nødvendige for Jesus sitt virke her på jorden. Jesus trengte rykende ferske ord fra himmelen. Når vi ber Fader vår, så ber vi gi oss i dag vårt daglige brød. Og kanskje er du, sånn som meg, at du elsker ferskt brød. Det er få ting som er bedre enn nystekt brød rett fra ovnen. Duften som fyller kjøkkenet, og den sprø skorpen og det deilige brødet er fantastisk godt. Og jeg spiser alltid altfor mange skiver når brødet er helt ferskt. På andre siden så er det få ting som smaker verre enn tørt gammelt brød. Det er vondt og hardt å tygge, og nesten helt umulig å svelle. Det smaker egentlig litt sånn som papp. Brød er for de fleste av oss en naturlig del av vårt daglige kosthold. Det er godt for oss, det fyller magen, og det gir energi til flere timer. Når det er lenge siden vi har spist, og alt begynner å gå i sakte tempo, da hjelper det veldig når vi får i oss litt brød. Vi har fått bensin til å fortsette, og hodet fungerer igjen. På samme måte fungerer det med vårt åndelige liv. Vi kan ikke klare oss så lenge på gammel mat. Da blir det som Gud åpenbarte for oss i mars, eller det vi leste i Bibelen forrige uke, ikke interessant. Det blir tørt og gammelt for denne dagen. For at bibellesningen skal være spennende og smake godt, så trenger vi hyppig å ta til oss ferske ord. Vi trenger stadig påfyll av det daglige brødet som Gud gir til oss i dag. Det fungerer på samme måte som en oppgradering av en datamaskin eller en PC for oss å sette inn sånne friske mikrochipper. Plutselig så er vi oppdatert og våken og kan arbeide raskere og mer effektivt. Dine daglige stunder med Jesus er sånne oppgraderinger. Vi trenger nye ord for nye dager. Og vi trenger nye ord for problemer som oppstår som en nye. Da smaker det så godt å komme til Herren. Der får vi det daglige brødet vi trenger. Der blir vi oppdatert på hva han vil gjøre i dag. Det nytter lite å bruke brødet fra forrige uke, eller oppgraderingen fra i fjor. Gå til Jesus og få frisk informasjon, ferskt brød fra himmelen, og spis av ordet, sånn at du kan få den energien som du trenger til troen. Jesus valgte å bruke natt etter natt avsides med sin far. Når han trengte å ta til seg daglig brød fra fellesskapet med Gud, da trenger i hvert fall vi det.
Ja, tusen takk for andakten, Linn. Det er viktig å ha Guds ord på menyen hver eneste dag. Det er helt sant. Dette, Bjarte, har vært en lærerik og ganske sjokkerende kveld. Det er skremmende å se hva som prøver å ødelegge menneskesinnet. Ja, dette er et kjempestort samfunnsproblem, og Norge i dag taler der andre tider, og det gjelder også i sånne spørsmål som dette. Hvis du vil lære mer, så anbefaler vi deg å gå inn og så bestille. Gå inn på nettsiden, og så bestiller du Norge i dag. Da får du avisen hjem til deg i postkassen gratis i 5 uker. Du må sende en sms der det står prøve til 2030. Så kan du gå inn på idag.no, der kan du se episoden vår om igjen og dele den med vennene dine og lese nyheter hver eneste dag. Vi skal til Facebook Live og sier tusen takk til deg der hjemme for i kveld. Snakkes neste tirsdag.